Hei på deg og hjertelig velkommen til nettkurset Innføring i IKT, eller IKT-MOOC som vi kommer til å kalle det fra og med nå. Jeg heter Magnus Nord og fagansvarlig for dette nettstudiet. Det første spørsmålet du sannsynligvis stiller deg hva får jeg ut av dette kurset? Hvis du gjennomfører dette kurset, så får du digital kompetanse som trengs i alle arbeidsplasser og alle arbeidssituasjoner i norsk næringsliv i dag. Du får også en kompetanse som ligger over gjennomsnittet for den norske befolkningen. Dette kommer du til å dra nytte av i forhold til den jobben du skal ut i, og du vil også dra nytte av dette her som en digital medborger av Norge. Hvis du enda ikke har søkt deg inn på dette kurset, så anbefaler jeg å gå ned på adressen som ligger nederst på siden her, bit.ly/inforingikt. Da vil du komme til denne websiden som vil fortelle deg mer om dette nettkurset. Opptaket det har allerede startet, og det vil foregå fortløpende fram til 1. september. Det er de som er arbeidsledige eller permitterte som kan ta dette kurset i 2020. Man mister ikke retten til arbeidsavklaringspenger hvis man tar dette kurset. Fra du søker opptak så kan det ta opp til 7 dager før du får selve tilbudet om å delta på studiet, men vi prøver å jobbe raskere. For å søke så går du inn på denne adressen bit.ly/sokiktmok, og der går du inn i noe som heter EVU-web, og det her du søker om opptak. Dette må du gjøre før 1. september. Når du har fått opptak, så er det jo mange som lurer på hvordan vet du om jeg har fått opptak eller ikke? Jo, det skjer ved at du mottar en SMS fra Høgskolen i Østfold. Det er en SMS i forhold til å fortelle at nå må du opprette et brukernavn og et passord, noe vi kaller for feide brukernavn og passord. Og da får du en typ tekstmelding som dette. Og da står det at du skal gå inn på passordtjenestene på Høgskolen i Østfold, da for å opprette ditt personlige passord. Det skjer på følgende måte at du går inn, skriver inn det midlertidige brukernavn og passordet du har fått i SMS-en, og så skriver du inn mobiltelefonnummeret ditt, og så får du sette inn denne engangskoden. Og så får du skrive inn ditt nye passord. Og Høgskolen i Østfold er ganske strenge på passord, så du må skrive et passord helt til denne streken på bånd her blir grønn. Da oppfyller den de strenge kravene for passord på Høgskolen i Østfold. Og selvfølgelig, dette passordet må du huske gjennom hele kurset. Når du har fått et nytt passord, så kan det ta opp til en time før det fungerer, men når det er på plass, ja, da kan du gå inn på denne adressen for å få tilgang til pensum i kurset. Og det er ikke noe pensum du må kjøpe, alt pensum finner du på denne adressen her, etter du har logget inn med brukernavn og passord. MOOC kaller vi jo dette kurset, og hva er nå MOOC? MOOC står for Massive Open Online Courses. På norsk så kan vi si at dette her er store nettkurs. Det kommer til å være flere hundre studenter inne på dette kurset i løpet av 2020. Og vi skal også si at dette kurset er en omarbeidelse av et kurs som heter Innføring i IKT, som er for lærere. Så dere vil nok merke mye, spesielt i videoene, at eksempler er veldig mye knyttet opp mot skole og lærere og elever. I den korte tiden vi har hatt til å bearbeide dette kurset for arbeidslivet, har vi gjort det beste vi klarte på den tiden vi har tilgjengelig, for å gjøre dette mest mulig arbeidslivrelevant. Men jeg kan allerede si nå at du kommer til å oppleve flere ganger sitering mot elever og lærere. Når dette kurset har gått tidligere for elever og lærere, så har vi hatt veldig fornøyde studenter. Gjennom en femårsperiode så har vi over 90% av studentene våre på svært godt fornøyd eller godt fornøyd. Dette sier jeg fordi at jeg håper at du vil få den samme opplevelsen av dette kurset. Dette kurset er asynkront.
Det vil si at Høgskolen i Østfold tilpasser seg etter din arbeidsplan. Det er ikke du som må møte til gitte tider. Og alt er nettbasert og fleksibelt, så det er helt opp til deg når du vil studere. Men jeg vil komme med en liten advarsel. Det er veldig lett å utsette ting når ting er så fleksibelt som det er i denne muken. Så jeg anbefaler sterkt å sette opp en arbeidsplan i forhold til når du har tenkt å studere dette studiet. Og jeg anbefaler at du starter med forkurset. Der har vi en egen oppgave som går på hvordan du har tenkt å studere. Vi har veldig mye video i denne MOOC-en her. Det er nemlig sånn at vi har 230 videoer til sammen i hele kurset. Og hvis du titter på tidligere studier, så sier studentene at de er veldig fornøyd med bruk av video som læringsressurs. Her er det jo ikke en lærer som står foran i klasserommet. Her møter du meg og en del av mine kollegaer stående i en video der vi prøver å forklare deg det faglige innholdet. Og veldig mange av studentene, de sier at de er fornøyde med å bruke video som en læringsressurs. Det er kanskje litt uvant i starten, men her skal du få noen gode tips. Når man bruker video, så er det på en måte en slags tilpasset opplæring. Fordi at jeg anbefaler deg å bruke pauseknappen mye. Pauseknappen trykker du på for å tenke deg, hva var det egentlig Magnus sa her nå? Og eventuelt stoppe opp for å ta notater. Hvis du var noe du ikke skjønte, så kan du jo spole tilbake og se det en gang til. I en vanlig forelesning i klasserom, så har læreren gått forbi, så har han jo gått forbi. Hvis det er noe som jeg sier som er alt for enkelt, så kan du jo spole over, spole deg litt fremover, hvis du ikke vil bruke tid på ting du kanskje allerede kan. Vi kaller dette her for videobasert studieteknikk, som du har fått et liten smakeprøve her nå. Men jeg anbefaler på det sterkeste å gå inn på denne internettadressen som du ser nedest her, og så se denne videoen som heter videobasert studieteknikk. De fleste av dere er vane med fra når ikke grunnskolen å sitte i et klasserom og lære på denne måten. Når du lærer på nett så er det ganske annerledes, og i og med at det er så mye video i denne MOOC-en, så er det viktig at du lærer deg videobasert studieteknikk. Denne videoen finner du også i forkurset i studiet. Vi har spurt tidligere studenter hva de syns om det kurset du skal i gang med nå. Og 97% sier at teksten, videoen, oppgaven og quizene som ligger i dette kurset, det fungerer utmerket å studere på egen hånd. Men vi anbefaler erfaring og jobbe sammen med andre. Da får du en annen forpliktelse i forhold til å få fremdrift i studiene dine. Så vi anbefaler deg å få deg en læringsvenn, en du kan jobbe litt sammen med og diskutere med, men vi gjør oppmerksom på at oppgavene, de må dere gjøre hver for dere. Dere kan gå og sitte sammen og jobbe, enten om dere befinner dere fysisk på samme sted, eller kan sitte i et videomøte som vi skal lære mye om i denne MOOC-en. Men vi anbefaler å samarbeide med andre. Som vi allerede har nevnt, så kan dette kurset først og fremst tas av de som er arbeidsledige eller de som er permitterte. Hvis du ser på denne videoen før du har sagt ja til å delta i kurset, så kan du gå inn på den adressen som ligger nederst her, bit.ly/iktmookarbeidsliv. Der kan du se på hele kurset online i forhold til hva kurset inneholder. Fra og med du er student, så skal du ikke bruke denne linken, fordi at den inneholder ikke muligheter for å få veiledning, og ikke muligheter for å levere inn oppgaver. Viktige datoer i dette kurset her er at det er mulig å søke seg inn med individuell oppstart fra 15. juni til 1. september. Absolutt, absolutt siste frist for å levere oppgavene for å få vurdering og få kursbevis, det er 1. november. Det er absolutt siste frist. Vi anbefaler å komme i gang med studiet så raskt som mulig, og ikke utsette mer enn nødvendig. Underveis i en modul, så vil du hele tiden møte multiple choice-oppgaver, gjerne 5 og 5 spørsmål.
Og de er ment for at du skal kontrollere om det du har lært er riktig. Da vil det være sånn at hvis du svarer riktig, så får du vite det. Hvis du svarer feil på et spørsmål, ja, da får du ikke vite hva som nødvendigvis er det riktige, men du får vite hvorfor det du har svart er feil. På slutten av hver modul så vil du få en modulprøve, også det en multiple choice oppgave. Der må du ha 80% rett, og du må gjøre den i forhold til ikke alt for lang tid. Hvis jeg ikke husker feil, så er det maks 20 minutter. Og det varierer i sluttestene. Noen av sluttestene er på 10 spørsmål, noen av de er 20 spørsmål. Og det er de samme spørsmålene du møter i sluttesten som du møter i disse 5 og 5 spørsmålene som er underveis i modulen. Så jobber du mye med modulen, så er det enkelt å passere sluttesten. Så til selve innholdet i studiet. Her er de 10 modulene som IKT-MOOC er bygd opp av. Og jeg skal raskt lese gjennom de. Digitale notater, kontorprogramvare, samskriving og samarbeid er modul 2. Modul 3 er presentasjon, altså og presentasjonsprogrammer. Nummer 4 er bildebehandling. Modul 5 er multimedia. Modul 6 er digital dømmekraft. Det handler om hvordan man oppfører seg på internett. Nummer 7 er informasjonskompetanse. Modul 8. Det går på hvordan publisere ting på internett, altså webpublisering. Modul 9, den heter digital studieteknikk, og selv om man ligger som modul nummer 9, så kan det hende at det kan være lurt for en del av dere å ta den til å begynne med, i hvert fall hvis det er en stund siden dere har vært på skolebenken. Den gir gode tips i forhold til hvordan studere. Eller så anbefaler vi egentlig å ta modulene i den rekkefølgen de er satt opp. Og modul 10, det er digitale hjelpemidler for personer med ulike vansker, og da er det spesielt rettet inn mot de som har lese- og skrivevansker. Det har jeg også, og jeg kan fortelle dere at i den modulen så får dere utrolig mye tips i forhold til hvordan dere kan fungere relativt normalt, selv om dere har samme handicap som meg. Vi har lagt opp dette kurset slik at dere ikke nødvendigvis må ta alle modulene. Vi har lagt opp et system der du på en måte i utgangspunktet du kan shoppe de modulene som du ønsker å ta i forhold til den kompetansen som du mener du trenger å tilegne deg. Hvis du skal få en komplett digital kompetanse, så anbefaler vi selvfølgelig å ta alle modulene. Men ellers så må dere gå gjerne inn og titte litt på de, og så tar du moduler etter hvert som du føler for. Og når du føler deg ferdig, eller når du har fått en jobb og skal ut i jobb, eller når du skal søke en jobb, så melder du inn interessen din i forhold til å få et kursbevis. Men vi ber deg om å gjøre det altså på slutten når du føler deg fullendt med dette kurset. Da kontakter du Høgskolen i Østfold. Informasjon om det vil fra midten av juli og utover ligge med informasjon på forsiden i Canvas. Der instruerer vi deg i hvordan du kontakter oss for å få et kursbevis sendt i posten til deg. Selve kurset, det er en digital grunnmur i digital kompetanse. Og til sammen så er det ca. 70 oppgaver som skal løses i forhold til å fullføre hele studiet. Dette er jo vanligvis et studium som er på 15 studiepoeng, og etter at du er ferdig med dette kurset i forhold til arbeidsliv, så finnes det en mulighet høsten 2020 å gå videre til å ta et kurs med studiepoeng. Mer informasjon vil vi gi rundt dette i august 2020. Innholdet i kurset, det finner du i Canvas. Og Canvas er vårt LMS. LMS står for Learning Management System. Egentlig så kan du si at dette er en slags webside med muligheter for å innlevere og ta oppgaver. Det oppfører seg i veldig stor grad som websider, men man må logge seg på med brukernavn og passord for å få tilgang til studieversjonen der man kan levere oppgaver. Nederst på siden så ser du linken som du kan skrive inn i nettleseren for å komme inn til kursinnholdet.
Når du skal levere oppgaver, så gjør du også det i Canvas. Her har jeg oppe til høyre et eksempel på at du for eksempel velger at du skal trykke på oppgave, lever oppgave, og så velger du for eksempel filopplasting eller å laste opp en link til en side, og så kan du eventuelt skrive inn en kommentar, og så trykker du på lever oppgave. Vi kommer også med informasjon til dere i kurset. Det gjør vi enten så gjør vi det her i Canvas med kunngjøringer, og det kommer av og til litt informasjonsfilmer hvis vi føler at det er viktig å komme ut med ny informasjon i studiet. Vi prøver å være raske med å gi dere tilbakemelding. Målet vårt er å prøve å gi dere tilbakemelding innenfor 48 timer når du leverer en oppgave. Vi kan ikke garantere det hvis det blir veldig mange studenter på dette kurset, men vi har i hvert fall pålagt oss selv at du skal få tilbakemelding i løpet av en uke, men forhåpentligvis mye, mye raskere. Hvis en oppgave blir underkjent, så vil du få en tilbakemelding av oss på hvorfor oppgaven din er underkjent, og hva du må forandre på i forhold til å få denne oppgaven godkjent. Da leser du og tar til deg de tilbakemeldingene, og så kan du levere oppgaven på nytt igjen på samme sted som forrige gang. I dette kurset så godtar vi ikke at dere sender oss personlige spørsmål. Verken hvis dere sender oss e-post eller meldinger i Canvas eller meldinger på Facebook, så godtar vi ikke personlige henvendelser. Det høres ut som vi kanskje er veldig blærete, men det er vi altså ikke. Det er fordi at det kommer til å være så mange kursdeltagere på dette kurset at vi rett og slett ikke kan håndtere dette her. For når du lurer på noe, så er det overhengende sannsynlig at også andre lurer på det samme som deg. Sikkert kanskje 50 andre lurer på det samme. Derfor så har vi en struktur for å stille spørsmål i dette kurset på at dere går inn på diskusjoner i Canvas, og der ligger det en diskusjonstråd for hver av modulene. Så hvis du har et spørsmål om digitale notater, så går du inn på digitale notater, leser gjennom de spørsmålene og svarene som ligger der fra før. Hvis du ikke finner svaret på det du lurer på, ja, da kan du stille ditt spørsmål. Og så kommer jeg eller en av kollegaene mine inn, og så svarer vi på spørsmålet. Men da er det ikke bare du som får svar, da får alle de andre studentene på kurset også svar på samme spørsmål. Vi har også en Facebook-gruppe i dette kurset. Det er frivillig om du ønsker å delta i denne Facebook-gruppen, men vi erfarer fra tidligere at det kan være ganske greit. Vi ønsker kun generelle spørsmål i denne Facebook-gruppen. Og hvis du er på vei til å bli student hos oss og har spørsmål, så kan du også stille spørsmål i denne Facebook-gruppen. Men når det gjelder faglige spørsmål knyttet til en oppgave eller knyttet til en modul, så vil vi ha de faglige spørsmålene inn i diskusjonsforumet i Canvas. Bare generelle spørsmål i Facebook-gruppen altså. Du går på facebook.com/groups/IKTMUK arbeidsliv, og så kan du melde deg inn i denne lukkede Facebook-gruppen for dette kurset. Nå hørte jeg kanskje veldig streng ut når jeg sa at dette var eneste formen for veiledning, men vi har også noen andre løsninger som er helt personlige. Det ene er at hvis det er helt krise, så kan du sende en mail til adressen mook@hioff.no hvis spørsmålet ditt er av en så personlig art at det ikke hører ute i et felles område. Men da er det hele teamet vårt som kan svare på det, og ikke nødvendigvis bare én person. Vi har også en fantastisk bra tjeneste som er videoveiledning. Og det høres nok kanskje veldig skummelt ut til å begynne med, men for å erstatte den manko at du befinner deg i et klasserom sammen med en lærer, så vil vi hver dag så godt som være tilgjengelig og hjelpe deg med det du lurer på. Det verste som er i et nettkurs, det er å stoppe opp og ikke komme videre. Da visste man motivasjonen, da er man usikker på hvordan man skal løse det, og derfor vil vi nesten hver dag, gjennom sommeren og i høst, ha tilbud om veiledning. Nå har vi kun
tidene fram til 3. juli tilgjengelig. Og det vil si at hver dag fra 11 til 1 så kan du gå inn på denne adressen som står nederst på siden her. Vi anbefaler deg å bruke Chrome nettleser. Du går inn på whereby.com/heofmook. Da møter du meg eller en av kollegaene mine i et videomøte. Og grunnen til at vi bruker denne formen her for kommunikasjon i stedet for telefon, det at i denne tjenesten her, så kan du dele skjermen din, og så kan vi se hva på dette sammen, hva som eventuelt problemet ditt. Så jeg vil veldig, veldig, veldig sterkt anbefale å bruke denne tjenesten, fordi at den ment for å hjelpe deg å få vekk frustrasjon som eventuelt kommer i kurset. Alt for mange alt for beskjedende alt for lenge, og etter at jeg har vært inne på veiledning første gangen, så sier de til seg selv, hvorfor i all verden gjorde jeg ikke dette tidligere? Her det jo kjempemye hjelp å få. Så bruk denne tjenesten, denne veiledningstjenesten vår. Dette også mandag til fredag, 11 til 1, fram til 3. juli. Så 3. juli, fra den og ut juli, så kommer vi til å ha nye veiledningstider. De kommer til å stå på forsiden i Canvas, og det kommer til å være på kveldstid i løpet av juli. Det kommer i hvert fall til å være en time mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og søndag. Og så skal vi utøke den tiden så mye som mulig, men det avhenger av hvor mange studenter det kommer inn på dette kurset. Og så kommer det nye veiledningstider fra 1. august igjen, som vi da vil opplyse om på forsiden i Canvas. Når du trykker på whereby.com, bare sånn praktisk, så må du trykke på den knappen som står oppe til venstre, Allow Cam Mic, det vil si at du lar datamaskinen bruke det innebygde webkamera og mikrofonen din. Så får du en forespørsel, i hvert fall i Chrome, som ser ut sånn som dette her, at du må trykke på tillatt i forhold til at nettleseren får tilgang til mikrofon og webkamera. Og så trykker du inn på Join Meeting, og der skriver du også inn navnet ditt. Så absolutt ta i bruk denne tjenesten, det anbefaler vi veldig sterkt. Så det ellers før du begynner å studere, kanskje du har problemer med brukernavn og passord for eksempel. Da kan du kontakte IT-vakt på Høgskolen i Østfold. Enten ringe de på 69 60 80 50, eller sende en mail til itvakt@hioff.no. Det typisk spørsmål som knyttet altså mot at du ikke får logget inn i Canvas på LMS, eller at du ikke får brukernavn og passordet ditt til å fungere. Alle andre spørsmål, tekniske eller faglige, de stiller du på Whereby og videoveiledningstjenesten vår. Så det mange som lurer på dette her med utstyr. Hvordan utstyr trenger jeg for å studere dette studiet her? Du trenger en datamaskin, og vi anbefaler sterkt at du bruker å skaffe deg en Windows 10 datamaskin. Og den kan ikke være 10 år gammel, den bør være av så ny dato som mulig. Og her det jo veldig forskjell i kvalitet på datamaskiner, men vi pleier å si det sånn, den bør ikke være eldre enn 4 år, da får du et relativt slitsomt kurs med at rett og slett datamaskinen har for dårlig maskinkraft til å gjøre de oppgavene du trenger å gjøre i kurset. Du kan også skaffe deg Office 365. Hvis du ikke har det fra før, så får du det fra oss når du blir registrert som student. Det altså Word, Excel, PowerPoint, Outlook, OneNote og så videre. Når du går inn på adressen portaloffice.com og logger deg på med ditt brukernavn alfakrøllhioff.no og skriver inn brukernavn og passord, så kommer du inn i Office 365-portalen til Høgskolen i Østfold. Oppe til høyre, når du kommer inn der kan du laste ned gratis Office 5 forskjellige ganger. Hvorfor 5 forskjellige ganger? Kanskje du trenger det på mobilen, iPaden, PC-en, Mac-en, hva det skal være for noe. Så her det mulighet til å laste ned flere ganger. Og du kommer til å trenge denne programvaren, for den har vi mange oppgaver knyttet til. Så det sånn at det finnes en pedagogisk programvarepakke. Den sånn at vi har en del programmer som du trykker på for å få lastet ned de programmene som du trenger i studiet. Kommer også til å være en del nettjenester som kommer inn i forhold til å opprette kontor på tjenester du skal bruke i studiet. Denne pakka den finnes kun for PC.
Hvis du har Mac, så kan du gjøre de aller, aller fleste oppgavene i dette kurset på en Mac. Men vit at de instruksjonsfilmene vi har laget, de er i veldig stor grad laget for PC. Så da kan det se litt annerledes ut på din skjerm i forhold til hvordan det er i filmene underveis i studiet. Noen ytterst få oppgaver kommer du kanskje til å trenge å ha en PC tilgjengelig for å gjøre oppgaven. Da håper jeg at det er mulighet for deg å få lånt en PC eller lignende. Kontakt veiledning hvis du er usikker på dette. I forhold til nye regler for GDPR, ja hva er nå GDPR da? Det står for General Data Protection Regulation, så er personvernet i Norge styrka. Og vi underviser jo i IKT og læring, så da må vi holde oss til regelverket. Og det vil si at i den nye personvernsforordningen, som vi kaller den på norsk, så må du bruke Høgskolen i Østfold brukerkontoer når du oppretter kontoer. Og det vil i praksis si at du bruker Office 365 fra Microsoft, eller Google Suite for Education fra Google, eller hvis du skal registrere dem på en tjeneste, så må du alltid registrere deg med Høgskolen i Østfold e-postadressen din. Og gjerne bruk en tjeneste hvis det står opprett med Google-konto, og da oppretter du med Google-kontoen til Høgskolen i Østfold. Det er noe vi må si til dere, for utover det så kan ikke vi garantere at vi eventuelt kan slette ting hvis det er nødvendig i etterkant etter studiet. Dere er nødt til å bruke de tjenestene som vi har styring over, og i forhold til GDPR så er vi nødt til å pålegge dere dette. Så da gjenstår det bare for meg å ønske deg hjertelig velkommen til dette studiet. Jeg håper og tror at dette skal være med å øke din digitale kompetanse. Pass på å trå til og start fra første sekund. Ikke legg deg for mye bakpå. Vær fremoverlent. Benytt deg av de mulighetene som du får ved å bruke veiledningen vår. Vi prøver å være raske på svaret, både i Canvas og på Facebook. Og vi gir deg tilbakemeldinger på oppgavene. Les de tilbakemeldingene i forhold til ting du eventuelt må forbedre for å fullføre dette kurset. Da er det bare å si lykke til!